Tre ting jeg skal finne på I dag. Det ene hvor dyktig en hund til å skille mellom penis og pølse. Alt dette skal løses ved hjelp av hund og kjøttpølse. Jeg lar den også nå skjene litt til venstre, så det skal være mest mulig naturlig. Og så har vi da kommet fram til sakens kjerne, når vi da erstatter røkt kjøttpølse med herrepenis. All right.